Ja, velkommen til noen episode av Sportsprat. Det runde 23 av Premier League. Den nesten ferdigspilt. Det litt sånn snittgang. Det en kamp. Men vi kan ikke vente på den, så vi får gå gjennom de kampene som har vært spilt hittil. Og så kan vi kanskje komme med en liten spådom om den matchen som skal spilles i morgen. Da. Men det 9 kamper spilt. Spesielle resultater denne gangen her. Mange har gjort Mye mål, eller? Mye mål, ja. Så vi har nok å prate om. Ja. Men vi starter med Everton-Tottenham, som endte 2-2. Ja. Jeg kommer inn, og da leder Tottenham 1-0. Jeg kommer til 12 minutter der, og så ser jeg. Men kampbildet i første gang viser jo at egentlig Everton desidert best, da. De kjører over, og egentlig Tottenham har nok med å komme seg til pause. Synes jeg, før egentlig Rikarlison skårer 2-1 da. Det var litt sånn motspillet gang da. Så synes jeg egentlig kampen i andre omgangen får liksom Arnstad en liten teamtalk da. Det ser helt annerledes ut, tar litt mer kontroll. Men så det å spille helt til fløyta blåses da. Dette jo en match som altså, Tottenham har ikke råd til å tape. Egentlig nei, avgjort poeng. Everton har egentlig kjemper jo med nebb og klør, men ja. det er en kamp sånn, hvis man ser sånn sett over rett, at Tottenham egentlig bare skal inn og plukke 3 poenger. Men så vet du jo det, Premier League, det ikke så enkelt. Litt sur måte å... Men Sean Dyche har jo på en måte fått Everton til å være et vondt sted å dra og spille fotball, da. Det ikke lett å dra og hente poeng på Goodison lenge. Absolutt ikke. Så har de fått en poeng, hva heter det, i forhold til hvor de ligger på tabellen nå, da er jo litt på grunn av minuspoeng og litt sånne ting. Så, jeg vet ikke, de er overraskende, faktisk, helt mye. Men det er et veldig godt poeng, for det fort gjort å glemme, de har minus 10 poeng, så egentlig så hadde de ligget vesentlig høyere opp på tabellen, og da hadde kanskje styrkeforholdet sett annerledes ut, så det fort gjort å glemme det når man kanskje ser litt på oddsen og litt sånn utbringen. Man tenker at okay, de ligger oppe nest sist, tredje sist, og der skal Tottenham vinne. Men det er jo egentlig ikke der de ligger, selv om det de ligger der. Du skjønner, mener, det ja. Men det jo også, liksom, tenker jeg, Everton jo avhengig av å få flere poeng, fordi hvis de får noen minuspoeng til, som jeg har nevnt at de kanskje får, så blir det jo plutselig veldig prekært for dem, da. Ja. Men det jeg liksom tar med meg i den kampen her, Rikarlison som ordentlig på gang, altså. Det for det sant det. Han har finnet ut en målform han også. Kanskje litt sånn heldig for ham i fraværet av sånn nå, og da har han stått frem litt. Ja, hvis jeg ikke... Du arresterer meg gjerne nå, men jeg lurer på, fra hvis du tar med desember måned, så vel Rikarlison og han som har skårt flest mål? Ja, det skal jeg ikke se bort ifra. Ja. Nei, han har vært der... Det andre målet der jo kjempe... Veldig bra skudd. Bønneren over der. Fine veldig kombinasjoner bra. I forkant der, og Madison og... Var det Udogi? Nei. Jo, Udogi som spiller til Madison, ja. Ja. Men Udogi hadde jo en horrendous kamp i midtuka, hvor han har 2 kjempetabber som blir 2 mål. Så han tar jo seg litt opp her sånn. Ja, så han tar seg litt opp i samme kamp, og skårer det litt, og snurrer litt. Det er en sånn morsom situasjon av Brentwaite putter der, så er det James Coleman kommer inn for Everton. Det er et eller annet som skjer i forkant med Romero. Så når Everton putter, så står James Coleman og bare altså, skriker i trynet til Romero. Og at han ikke klikker litt sånn. Han har jo litt sånn fyring. Så han holder seg, der holder han seg bra, altså. For der hadde jeg reagert ganske kraftig, altså. Men jeg er ikke overrasket at det er Coleman som gjør det, eller? Nei. Han vil være litt sånn som går opp i... Skriven for et kort, eller? Det kan godt hende, det. Nei, jeg hadde holdt klart å holde meg. Men jeg har blitt rimelig, rimelig sur der, altså. Ja, det provoserende. Ja. Men så ser man jo liksom sånn... Vicario. Ikke sant? Ja, keeperen. Første målet til Everton her. Ja, altså, det er den der vanskelige situasjonen der, altså. Og det nettopp det. Det litt, jeg føler liksom... De har begynt å liksom... Skal man la de holde på litt, altså? Ja, eller de blåser på like situasjoner, og så plutselig blåser. Altså, det er umulig for oss seere å bli klok på det. Men før du går videre der, ta gjerne seerne, lytterne våre, litt gjennom den situasjonen, de som kanskje ikke har fått sett hele matchen. Ja. Nei, men det er jo egentlig bare at han, spilleren, står på keeper, og
altså dytter den ikke, men han... Nei, men han forhindrer, ikke sant? Så rygger litt inn i. Ja, og da får du ikke hoppe rent opp. Nei, det er ikke det. Og det vanligvis er jo det. Frispark litt sånn. Men det er det jo ikke nå da. Og det reagerer de jo på selvfølgelig. Mål i etterkant, ikke sant? Ja. Den går på lengst, og så header den tilbake, og der står... Han bomber. Spilleren obstruerer egentlig det som skjer. Ja, ja. Men liksom, så er det en regel som egentlig har vært liksom irriterende nå. Keeperen har alltid vært så fredag, synes jeg, da, at det ikke er noe kontakt. Det var jo soft, men ut fra med dømt tidligere, så kunne de fortsatt litt annerledes det målet. Det er subjektivt i forhold til dommeren. Ja, men det samme er disse straffesparkene når keeperen kommer ut, som vi har liksom diskutert i hit og gevær. At det er ikke noe... Det er en ujevn praksis, da, så det er mulig å bli klok på det. Ja. Så får man se da. Men hvis de liksom plutselig ikke... begynner å blåse på det, så må jo plutselig keeperne ta for seg, da. Ja. Og da blir det jo, hva skjer da, liksom? Så kan man begynne å blåse straffer, da. Hvis man liksom plutselig dytter og drar dem ned, og sånn sånn. Så blir det interessant å se, da. Ja. Men det er jo faktisk en morsom bemerkning, for det er jo det er nok av de situasjonene der, så nå bør vel kanskje Premier League ta litt tak i disse keepersituasjonene, og finne ut, liksom, ikke greit, hvor skal faktisk linja gå. I sånne situasjoner som det der, sånn at man... som forsvarsspiller eller når det er corner da, vet hvordan man skal liksom, oppføre seg i feltet der, og så vet keeperne hva de har lov til og hva de ikke har lov til. Og når de er på tur ut da, så vet de at den risikoen for å få straff imot, hvis du bommer på å kalle det boksing av mottaket, så er det straffen. Så det er litt sånn, det er vel egentlig de to situasjonene der man kanskje bør rydde opp litt i. Ja. Men 2-2, det er jo det er bra, det er helt fair resultat. Ja, jeg tror det er greit. Selv om det var surt, litt surt, må jeg innrømme når Everton skåret i det der. Det føles jo som et tap, da. Andre grunner at det er helt surt, da. Ja, ja. I hvert fall for Tottenham, da, som på en måte er litt i sige og har forventninger om å kanskje være med og fighte litt, så er det to tapte poeng. Ja, absolutt. Ja, og et særdeles viktig vunnet poeng for Everton, da. Og på neste match som da er Burnley mot Fulham, som også ender 2-2. Men er det også på Ordi da? Ja, Ordi. Det er det poenget. For faen da. Ja. Nei, den kampen har ikke jeg satt mange minutter på, men jeg har sett, jeg husker med Paulina sitt mål, det startet med en fint corner-variant hvor den header inn. 0-2-målet kan jeg ikke mene at jeg husker. Ja. Fortsett, sorry. Ja, nei, jeg husker ikke, jeg så det, jeg hadde, ja, fortsett. Nei, altså, det er bare, så der blir det 0-2 da, etter ikke så mange minutter, 21 minutter eller noe, er det. Så tenker man jo at dette her går veien for Fulham, men man sikrer inn, klart det er ikke ofte Burnley har tendens til å hente igjen det da i år, på hjemmebane, men ganske dårlig hjemme. Nysignerte for faen av. Ja, og så kom jo han inn da, og... Jeg husker ikke hvilket minutt han kommer, men han responderer ganske fort da, og snur da kampen for Burnley. Og skårte mot City. Egentlig ganske god prestasjon mot City også. Han, det er ikke nok et trøstemål, men forarbeidet der er jo 65, veldig bra. Ja, det her ble jo spennende, fordi jeg sa jo etter forrige match at de rikker ned. Og det hjelper ikke at man henter en av Molde-spilleren. Nei, begynner han å sette litt på golder og sånn. Kanskje har noe å si da. Kanskje jinxa. Det kan men, hende at du må spise støve. Ja. Men nei, altså, jeg tenker for et lag som ligger i bånd da, sånn som Burnley gjør, og hente opp 0-2, det kan jo være en moralboost. Det må bli det. Ja. Det du må liksom bruke alle de halmstråene de kan for å prøve å skape noe. For nå, nå er januarvinduet ferdig. De får ikke gjort noe mer. Hvis det er en free transfer som plutselig ligger der ute, liksom. Så det her er det laget de må klare seg med, da. Ja, og litt sånn for hele kaldt vann i årene på det, da. For så er det jo Liverpool og Arsenal neste, for Burnley. Ja. Og det er klart, det lukter ikke seier av i de matchene der. Nå skal vi til Anfield neste år. Ja. Ditto frustrerende for Fulham, da. Å tape 3 poeng. De ligger jo ikke i bånd, men de er jo ikke... De hadde vel ønsket å ligge litt høyere enn det de gjør. Ja, det tror jeg det må. Det samme med Burnley, og jeg tror de hadde veldig forhåpninger til å ta 3 poeng her, faktisk. I hvert fall når du ser de to kampene etterpå, da. Og så tenker de over 3 kamper, nå skal vi ha først Fulham hjemme, og så er det Arsenal og Liverpool. Da tenker de at det her er must-win-kamp for å hente noen poeng. Jeg er likevel litt overrasket over at Kalle...
Fulham ligger, kall det, såpass høyt opp på tabellen også. Jeg kunne fort sett som at de var nede og fighta litt der nede sammen med de andre. Mm. Men det var sånn at Fulham er overraskende høyt? Ikke veldig overraskende høyt. Altså, ikke sånn, de er ikke veldig høyt opp, de er, har en 13. plass. Men de har jo en god poengfangst sånn i forhold til de nedre laga. Mm. Så jeg kunne fort liksom sett for meg liksom før sesongen med alt som var da, at de faktisk kunne vært litt nede i sumpa der. Mm. Har et par kule spillere da. Ja, jeg han William har jo blitt ganske kul å se på igjen. Han fantastisk fotballspill. Pereira er ganske god. Han spissen Jimenez. Mm. Ja. Men jeg synes sentralinja. Men jeg føler liksom sentralinja dem, så det er det jeg liksom føler. Det er det som redder de da. Mm. Jeg føler de har noen virkelig sånn nøkkelspillere som som drar det i land da, da Palinja også, det er ikke lett å liksom... Fart i lag? Ja. Altså Bayern München holdt jo på å signere den på i høst, så han er jo en klassespiller da. Mm. Ja, absolutt, absolutt. Mm. Vi beveger oss over på neste uavgjort-kamp, som da er en, det var en særs spesiell kamp, og den hadde litt betydning for oss også, kanskje, sånn litt internt, den hadde vi pratet litt om i, i forkant, og ryktet sier at... at der hadde vi satt, satt en regn hjemmeseier til Newcastle Gate. Ja. Men det ville seg annerledes. Det ender 4-4. For en fotballmatch. Altså, uavgjort resultat. 4-4. Newcastle Luton. Mm. Fantastisk. Altså, Luton har 8 mål på 2 matcher. Ja. Og ganske bra motstander også. Ja. Brighton og Newcastle. Ja. Så det er jo topplag. Hadde du sagt det før sesongen, så hadde jeg sagt det. De har 8 mål i løpet av sesongen, hadde jeg sagt det. Men altså... Brighton ferdig med banen. Ja, ja. Men altså, de er gode. Og Ross Barkley ser ut som liksom gode gamle Ross Barkley, liksom. Så det er... Det virker som en del av disse spillere har fått en litt sånn der... Man har fått tro på den. Ja, litt sånn... Vi tar Premier League-nivå. Ja, ja. Jeg tenker at de kom jo og var helt ny klubb, aldri hørt på dette før, det var den reisen. Det ble kanskje litt mye i starten. Mm. Men du ser jo nå at de begynner å, hva heter det, spise, få litt resultater av det de driver med. Spise kirsebær med storkere. Ja. Men, det var ikke bare stallen, det var jo måtte bygge ut tribunen nå for å være med i Premier League. Men jeg føler i starten av sesongen så lå de egentlig lavt kontra. Mm. Det gjør de fortsatt, men de står høyere og kontrer oftere. Jeg vet ikke helt hvordan jeg får det. Og de er... Ja, og spillomvendinga. Ja, de kommer, altså de kommer så massivt. Da. De er tunge også. Er voksne, ja. For den spissen der med Morris. Er... Så, så det er et lag som faktisk imponerer meg litt. Nå ligger de fortsatt i bånd, da, så det er ikke noe sånt. Men ut fra hva jeg trodde det skulle være det et av de dårligste lagene som har vært i Premier League noensinne. Det... Med hånda på hjertet, det var det jeg trodde. Ja, jeg backer dem. Og det de presterer nå er, i mine øyne, altså, det, han manageren, han skal ha kredd. Han skal ha kredd. Det er sånn nesten, hvis de holder seg, så er det sånn, uansett hvem nesten som vinner liga. Nesten større lister. Ja, mener jeg nesten at det er sånn manager of the year, faktisk. Altså, ja, den er tydelig, den er sterk, den er, men... Den, hvis de holder seg, da. Ja, jo, det er forutsetningen da, men poenget er jo at det er jo litt sånn som... Dette er dems halvdel, da. Mm. For de har møtt alle de store lagene på bortebane, og nå skal de på en måte få flere hjemmekamper med jevnere lag, som gjør at det skal være mulig for Luton å hente mer på. Poeng. Så det blir jo spennende å se, da. Men da må de jo faktisk gjøre det, da. Ja. Ja. Men det må jo være vanvittig skit, da. Å ligge under, eller lede 2-4, og så blir det 4-4. Og så tenker jeg... Eddie Howe, valser over Aston Villa, så kommer, kommer der, på hjemmebane, og liksom har hatt det ganske tungt nå, og så klarer de ikke å ta Luton hjemme. Nei, de starter med Gordon på toppet der. Mm. Det er jo klart, man merker jo forskjellen da, på å ha en ekte spiss enn Gordon, som ikke er en naturlig posisjon. Men de skårer 4 måler likevel. Men de har jo ikke vært heldige nå heller, da, Newcastle, med skader og inn og ut, men det er ustabil i år. Ja, jeg mener jo da at den Newcastle, eller Aston Villa-Newcastle-kampen, der mener jeg at det er en, på mange måter en manager-fight, ikke sant? Hvor Eddie Howe kommer seieren ut av det. Jeg har en bedre kampplan som gjør at Newcastle klarer å slå Aston Villa. Mm. Aston Villa kommer egentlig aldri liksom helt inn i matchen, bortsett fra når de gjør noe bytter, og så gjør de noe grep, litt det vi har snakket om tidligere. Men her så er det sånn bananskall igjen. Mm.
Og det kan jo ikke det laget ha tillatt seg. Nei, i hvert fall ikke noen som de ligger på tabellen nå. Så mener jeg liksom det er ikke bra. Ja, men det spiller seg ut av Champions League-diskusjonen for hver kamp som går nå, føler jeg da. Ja. Newcastle. Ikke bare Champions League, de begynner å nærme seg liksom ikke noe Europa. Sånn midt på tre lag. Ja. Det er de på gode til da. Og det er litt krise. Jeg tror man liksom, det er en grunn til at de ikke har kjøpt masse spillere. Det er financial fair play, virker det sånn. Og da må de ha større inntekter, og da er det Europa som teller seg. Det er det. Det er det. Jeg trodde jo faktisk, når det ble 4-4 der, at her blir det 5-4. Mm. Fordi det var, vi snakket litt om det, at de kom så sjukt etter 4-4, så var det en liten sånn 2-3-4 minutter der, hvor de pøste på, og så bare... Det ødret helt ut. Ja. Det var merkelig. Det var ikke noe, det var nissen sånn, det var Luton var sikkert fornøyd med 4-4 også. Newcastle savnet litt mer desperasjon på å ta 3 poeng der. Mm. Jeg er helt enig, faktisk. Veldig bra resonert. Var det ikke? Jo, jeg synes det. Men det var jo bare en forsmak av neste kamp, da. Eller, det var kanskje ikke samme type kamp, men resultat det også, da. Ja. Det er det, og da er det... Nei, jeg sa feil. Ja, men det er på Aston Villa. Ja, men det var resultat det også, for de reiser jo skjæringa. Vi er over på Brighton mot Crystal Palace, som Brighton vinner 4-1 på hjemmebane. Etter å ha tapt 4-0 forrige. Etter å ha tapt 4-0, ja. Og det er jo... Nå er det lov å på en måte lure på hva skjer med Brighton. Hvordan kan de ha, og hvordan kan de være så vekslende? Nei, det er vel kanskje bare det å spille bortekamper og hjemmekamper noen lag sliter med. Det Serbi, altså. Altså, de har jo fantastisk toppnivå, da. Ja. Men bunnivå dem, så er jo, kan du si, da taper de mot hvem som helst i ligaen. Mm. Ja, jeg så ikke den kampen, men jeg så Mola. Det var... Smalt fort i og satt 3-0 ganske tidlig, ikke da? Mm. Den ser jeg etter 34. Det var jo på en måte da kampen var punktert. Og, ja. Men det er Crystal Palace med og uten Olise og Ebrechi, jeg ser. Ja, det er også, det stusset jeg på line-upen der da. Fra forrige kampen også, de hadde de jo... Olise hadde vel ett mål og to ass, eller omvendt, jeg husker ikke. Så ingen av dem starter. Nei. Men hvorfor ikke? Olise kommer inn, og så går han ut igjen etter han blir skadet. Mm. Jeg tror det, de to gutta er... Har kjenninger på et eller annet, eller? Ja, jeg føler det er ganske mye med det, ass. Ja, ja, fantastisk gode. Og sånn det er nå, så virker det som liksom... De, ja, jeg vet ikke. Kanskje hvis det ikke hadde... Hvis man hadde vært i en større klubb, så hadde man kanskje ikke vært med i troppen. Men jeg føler kanskje Palace er så avhengig av å ha kanskje dem i 20 minutter hvis de orker, da, hvis man er småskadet. Ja. Jeg tror det er det som er problemet til Crystal Palace. Det er ikke 100 med andre ord. Mm. Nei. I hvert fall, det virker ikke sånn i hvert fall. Det er det man får inntrykk av. Som du sier da, Crystal Palace har ikke brei nok stall til å benke de to antall beste spillere deres. Han var ikke med i troppen din, så han var sikkert skadet. Og da blir det sånn her da. Over når Brighton da, på en dødball, som er bare, liksom, som er liksom, Crystal Palace skal liksom, de skal ikke slippe inn på dødball de. Men det gjør de. Og da blir det vanskelig altså. Traff ut dunk der. Det lille jeg ser er jo rett og slett bare intensitet. Det er det de tar på. Det går for tregt med Crystal Palace, rett og slett. Ja. Det er det de tar det på, da. Og det... Jeg har ikke sett de målene og navnet der ofte på målprotokollen. Hva heter det? Hinselbud og Bunodotte. Hinselbud er jo han unge bekken, som jeg husker sa at Martinelli skulle feie over, men som ikke klarte, som har vært ganske god, da. Og Pedro putte igjen, da. Men, nei. Det er en grei seier til Brighton. Ja. Ja. Men, ja. Det er liksom, man sier Brighton, ja, Brighton, men de ligger jo ikke så halvverst an på tabellen. Nei, det ligger der de egentlig forventer de skal ligge, altså. Ja. Synes det. Så, nei. Helt oppbart, det er bare det at de, fra der de har ligget til nå, så har de tapt terreng. Ja, absolutt, men ja. Da føler jeg også liksom noe av de der grunnpilarene, er jo sånn som Caicedo og McAllister og sånt, de har mistet noen av de altså, som var motorene til laget. Da. Mm-hmm. Det tar litt tid å liksom få bygd opp, og så er det noen som har vært i Afrikamesterskapet, noen som er i Afrikamesterskapet, så da må man liksom bare... Ja. To lag som pleier hverandre litt godt da, tenker jeg, neste runde, Tottenham-Brighton. Det blir veldig spennende. Ja, det er en greie, jeg tror. Så, nei, det blir spennende, men i hvert fall de får reist kjæringen litt rand etter et sånt der et forsmedelig tap mot Luton forrige gang da. Hvor Luton faktisk bare er vesentlig bedre enn Brighton. Men nå er Brighton tilbake, 4-1. Tar viktige 3 poenger for å bare kalle holde seg opp samme røkla. Ja.
jeg var 100, det var, må jeg innrømme denne kampen, at Brighton skulle vinne den kampen, var jeg 100% sikker på. Ja. Etter å tape 4-0, så føler jeg ofte dem, man kommer på hjemmebane og vinner. Ja. Og det Serbi fikk vel gult kort etter 7 minutter? Ja, jeg tror det var sånn 10 minutter, ja, et eller annet sånt nå. Det var tenningen da. Så han må stå over neste kamp da. Ja. Ja, ja. Har han fått så mange? Han har dratt på seg en del gule. Han får en halv temper av. Ja, men det er fett da med sånne... Jeg liker det. ...manager, men ja. Ja, hvorfor ikke vise litt følelse, vise litt engasjement, det bare kult det. Ja, må være en del av gutta og en del av laget. Absolutt. Men så kom kampen. Er vi tilbake der hvor du skulle rett inn. Ja. Ja, altså jeg våkna, jeg må bare skryte litt av meg selv også, da, for det... Du våkna? våkna på lørdag, nei, ja, lørdag eller noe sånt, og så tenkte jeg, jeg må gjøre noe på fantasy-runden her, da. Velger jeg å sette inn på Watkins og Cappen, ikke sant? Så bare genierklær meg selv, da. Men, nei, det var tullet. Men, for en start på en kamp, da. Ja, bare målet renner inn, og Aston Villa-fotballen ser jo ganske bra ut. Men man glemmer at jeg tror det møter et lag her som allerede har rykket med huet, altså. Tror du ikke det? Fall. Altså, publikum dro etter 20 minutter fra stadion. Ja. Da var det jo 0-3 også, da. Så... Jo, men ja, det er litt kalt. Men da... Det var bare turister, sånn som også hadde å sitte igjen der, ja. Ja, ja. Hadde aldri dratt med en fotballkamp i England, da. Det skal sies. Det kan snu. Det kan snu. Ja. Nei, men... Nei, de blir kjørt over, altså. De 20 minuttene der. Herregud. Altså, stakkars lag. Treningsøkt. Ja, rett og slett. Ja. Altså, etter pause så gjør de jo egentlig... Ja, det er ikke vits å gå, nei. Det er bare tre poeng der, der og... Ja. Og så er det noen fantastiske mål også, Thielsmann sitt. Og, altså, ja, det er fint. Det er liksom fine mål, altså. Han har ventet litt på, egentlig. Etter, jeg synes han er så god i Leicester, Thielsmann. Og så har han vært litt skadet, og så gikk han til Villa, ikke helt fått fast plass. Og så, ja. Nå... Det er nok at han har ikke fått fast plass. Nei, men om det er for at han ikke er god nok, eller... Jeg synes han er god, men nå er han ganske bra kontra da han trener. Vi var jo egentlig, vi satt og snakket om det i sommer, vi, at for en egentlig god signering, til han svar til... Ja, og gratis også, var det ikke? Jo, omtrent, ja. Jo, han var det, at han var ferdig. Så tenkte jeg, det er en kjempesignering for, men han har spilt overraskende lite, ja. Ikke fått liksom tilrevet seg den der faste plassen der. Så, men det kan jo være... Vet ikke helt hva han har tenkt av han godeste Unai Emery, men det er morsomt å se han begynne å liksom prikke inn formen da. Ja, og da må han ha så mange. Jeg synes Watkins er jo fantastisk. Han serverer og skaper og skårer. Også Bailey. Ja. En ganske kul fotballspiller. Rapp og Quick. Så har du Douglas Luiz med en stabil der. Aston Villa har et lag som, hvis de klarer å beholde det og bygge over tid nå, så kan de være med i... Ja, de er jo topplag nå, men at de er over flere sesonger da. Ja. For det er vel det de er avhengig av. Ja, det kan ikke være en klubb som selger unna. Nei, de må liksom holde seg der også. Og det er spørsmålet på han, Watkins, som han har prestert noe i det siste, både med assist og antall mål, er fort gjort at en av de store klubber begynner å jakte på han da. Tenk deg Arsenal da, som er på jakt etter en spiss. United også er jo på jakt etter en spiss. Det er flere av de som kaller... store navnklubber da, hvis man skal kalle det det, som begynner å trenge det, og Ivan Toney også. Jeg tror jeg mer eller litt tror på at Toney er den som forsvinner, og så Aston Villa, hvis han kommer til Champions League nå, han har spilt hele karrieren der, jeg vet ikke, jeg føler at han kan like å være der, det er ikke noe dårlig alternativ for han å være det, enn å dra til Arsenal og konkurrere med Jesus, her er han jo bank på plass. Det ene er det ene, det er ja, kom litt av på lønningsposen. Ja, det er klart. Ja. Du vet at du ikke liker at jeg sier det, men det er jo en realitet. Money talks. Ja. Dessverre. Jo da. Det... Ja. Men det var lørdagskampene. Ja. Og den endte da med av de fem kampene som spilte, så tre er det mye å ha gjort. Og masse mål. Ja. Det har vært en lørdag som skilte seg litt ut. Det var over fire mål. Altså det var over fire mål i alle matchene. Ja, det var masse mål i dag også faktisk. Så det virker sånn... Mye dårlig forsvar. Kanskje, dårlig forsvar. Eller kanskje Premier League har satt seg noen mål? Nei, jeg tror ikke. Hva faen, jeg orker ikke. Det er så deilig å snu med å få det blikket. Tørre etter en tørre enn innhånd, det er jo håpløst. Ha? Ha? Ja. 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 Ja, det var den første kampen som dukket opp her. Det var vel kanskje...
kjedeligste kampen sånn sett med målmessig, men jeg var ganske overrasket av at Bournemouth ikke hentet inn tre poeng. Mm. Jeg har også tenkt at det kunne, eller det kom til å bli tre poeng til Bournemouth. Er Kalle den der gode perioden litt over? Mm. Det blir litt, litt sånn altså. Ja. Men de har jo redd av måtte fått en respektabel posisjon på grunn av den perioden. Ja, ja. Så får komme en klubb som Bournemouth og har en periode over 10 kamper, hvor de vinner kanskje, kanskje når de lager i Premier League på den perioden som var best. Mm. Poengmessig i hvert fall. Mm. Ja, formlag. Og hadde det vært det andre veien, så hadde de fort kunne rykke ned. Mm. Sånn er det med Bournemouth for deg da. Altså, ja. De har, har de en dårlig periode, så kan de fort ligge i. Ja, ja. Ja, så, nei, men det kan være at det er over da. Ja. Ja. Selv om Nottingham har jo en eller Nottingham, det ikke noe verdens undergang. Ja. Ja. Nei, det det ikke, men det vel kanskje noe som man, ja, for to uker tilbake skulle se en klink hjemme seg her da. Ja. Så, men samtidig er det liksom, tenker jeg også, Bournemouth, vi tar tre poeng her. Jeg ser liksom for meg at det det de har tenkt. Ja, ja, 100%. Og så blir jo Billing ødelig og lytta ja, på slutten der. Ja. Hva han gjør for noe? Nei, altså, ja, han skal prøve, og det jeg tror, altså tror, Nottingham Forest kommer på en sånn halvovergang på cirka midtsirkel, og så skal han ta en professional foul. Ok, ja. Så i stedet for å liksom bare kakke på ankeren, så tar han og tråkker liksom på leggen, altså sånn, hvis baksiden av leggen da, så bare tråkker han på med hele foten, og blir ordentlig stygt liksom. Så han får direkte rødt? Ja, han får direkte rødt for det. Ok, tror jeg. Så den her blir, altså den ser veldig, altså, den, veldig stygg ut, så jeg tenker liksom helt greit rødt kort. Ja. Når liksom hadde han bare kakka han, så hadde det liksom vært greit, men han tråkket liksom på leggen. Ja, det ble veldig altså. Stygt da. Ja. Men det, hvis det er noe sånn så kappet, er det et greit resultat eller sånn sett? Ja. Ja. Det var liksom, Bournemouth startet best. Og så kommer Nottingham litt inn i kampen, og så blir jevner seg ut egentlig, litt sånn krigekamp. Hvis du ser på ballbesittelse og antall avslutninger på mål, så er det 46-54 til Nottingham Forest, og så er det da Nottingham Forest har 6 avslutninger på mål, Bournemouth har 1. Ja. Ja. Og så er det likt uten... Det er en svak hjemmekamp da, egentlig, av Bournemouth. Ja. Hudson-Odoi, det er fin. Fin køl. Ja, bra spiller. Rundt, rundt, veldig sånn klønete inn. Men selve avslutningen blir veldig fin. Fint mål. Ufattelig mange innkast. 28 innkast til Bournemouth. Legg på de der. Ja, men bare 28. Er det mye? Er det ikke det? Ja, null peiling. Ja, jeg vet ikke, jeg har aldri telt innkast på en fotballkamp. Nei, det var feil, men jeg, bare så, jeg så bare tallet og tenkte 28 innkast. Det, vært, det, det må være mange. Ja, jeg så en eller annen kamp nå som jeg hadde bettet på, det var 30 kolder. Ja. Så, ja. Avsporing. Jep. Det han skal gi deg. Tallet, altså. Yes! Marietilsongen har den nye kampen nå. Du kan introdusere. Ja. Chelsea, Wolverhampton. 2-4. Igjen, da. Ja, Marietilsongen. To lag vi ikke blir kloke på. Det egentlig utgangspunktet. Altså, igjen. Her tenker jeg at, åh, her kommer Wolverhampton og får det vanskelig. Men nå vinner de. Så tenker jeg at Chelsea skal vinne. Men så taper de. Fordi jeg tenkte, oi, de ble feida banen mot Liverpool. Mm. Tenker nå skal de liksom ja, vi skal i hvert fall ta det på hjemme, vi må vise oss liksom. Men de får det ikke til altså, Chelsea med spillere de har 80 ræva på to kamper nå. Det er mye altså. Palmer skår da. Palmer fortsetter, han er jo kanskje lyspunktet for Chelsea ja. Sånn i en tar ledelsen, 1-0 med han. Men Caicedo, altså jeg bare man må jo bli frustrert. Han har jo, altså til Palmer kjempefin assist mellom bekk og stopper, hvis jeg ikke husker det. Og så bruker han dritlang tid med ballen, mister ballen. Enig. Ja. Det er liksom bare sånn, det går så, liksom når han mister ballen her, det er så tung og så treig, og bare, ja. Men er det midtbanen til Chelsea, som på en måte ikke henger sammen? Altså, jeg tror forsvaret også. Se, ja, det blir jo altså, stått bakerst der, men Caicedo sammen med Gallagher og han der Enzo, det er liksom, det er for meg er det bare fansmakere. Mm. Ikke noe som gjør den grove arbeiden for hverandre, da. Vi snakker om Wolverhampton etterpå, for at den skal vi ta, men vi er inne på Chelsea. Nå mener jeg at nå er det lov å begynne å se litt på Pochettino. Ja. Ja. Mm. At han, altså, Pochettino var jo en av de som var ryktet inn til United-jobben før Ten Hag og kom inn her. Jeg tenker at jeg er ganske glad for at selv om det ikke er sånn at suverent ut til en hagel, men jeg er ganske glad for at det ikke ble Poch. For jeg klarer ikke helt å se, altså Poch kommer til et mye klarere og bedre lag som på papir av han med Chelsea.
Det er i hvert fall navn da. Men han har ikke fått det store her, altså. Nei. Nei. Men det er så ujevnt. Det er litt det vi snakker om, at det er umulig liksom å bli klok på det. Ja. Men så tenker jeg liksom sånn, jeg blir liksom noe Thiago Silva, jeg tror han var 38, er liksom midtstopper-talisman. Da blir det litt... Ja, det er... Altså, man er, kan selvfølgelig være god som 38-åring, det er ikke det jeg mener, men jeg føler liksom det, bare det gjør at... Hvis han skal være bautaen, så blir det vanskelig da, ikke sant? Mm. For han er jo en ledertype, men han er ikke like rask lenger, han vinner ikke, han kanskje ikke... Nei, det blir jo sammenlignet. Han er avhengig av litt mer hjelp, ikke sant? Så det føler kanskje han står litt... Alene til tidligere, altså. Mm. Det blir jo samme kritikken som Chelsea fortjener her, da, som når United liksom måtte bruke Evans hele tiden. Mm. Sant? Ja, men det er ikke førstevalget. Evans er ikke førstevalget. Nei, det vet jeg, men det er igjen aldersmessig, da. Mm. Så skjønner man at det ikke holder mål. Mm. Nei, altså, ja, både alder... 38. Ja, jeg begynner å dra på siste året, men... Men jeg føler litt liksom sånn der, mitt poeng med deg, når du har brukt så mye penger på... Altså Malogusto, altså Diasasi, eller hva som man sier det. Det er så mange spillere da, som jeg tenker at... altså, det er så mye spillere de har brukt masse penger på, som liksom ikke passer inn, eller som ikke... Da føler jeg liksom at det er så feilfinansiert da. Malogusto lager en soleklar straffe. Det er liksom sånn, jeg føler det forsvaret er liksom feil... Kjøpt feilproposjoner. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men... Nei, men det er helt riktig, altså. Du har jo cowboyen av en amerikaner i Chelsea, som bare hid seg inn i budrunder, og man ser at okay, der, det andre laget skal forsterke der, og så bare, nei, ok, da vil jeg være med. Ja, men altså, det er jo enkeltvis, så er det jo gode spillere. Det er det. Men det er liksom bare at sammen så henger det ikke helt ordentlig. Det går liksom ikke. Men det er jo også, som du sier, da, det kan hende at det har noe med de tre foran, som gjør at det liksom blir usikkert da. Nei, jeg bare drar litt sånne eksempler til, jeg synes du så Liverpool i fjor på midtbanen. De tappte alle midtbanekampene da, og derfor får jo forsvaret bli stående der, og får angriper som kommer gjennom. Mye lettere da, mer overtall, sånn 4-3, 3-2 sånne situasjoner, så de står bak da. Så er kanskje ikke forsvaret deres helt på topp i år heller da, det skal sies, men jeg tror det er en sånn sammensetning, hvis ikke midten funker, så sliter de offensivt og defensivt, det er en bindeleddet da. Det er ikke noe tvil om. Men det er jo den kritikken Kalle United også har hatt, hvor midtbanespillere ikke har fått løpe inn og litt sånne type ting, ikke sant? Så er, det stemmer jo det, men det er tilbake til Poch da, altså hadde Chelsea hatt en bedre manager, så skulle jo hatt et lag som hadde vært prestert bedre her. Man skulle begynt å se noe, da. Ja, se på han her som kom fra Brighton, han Caicedo. Ja. Han var jo kjempegod i fjor. Ja. Men da spilte han kanskje med en spiller som utfyller han, da. Ikke sant? Hans svakheter, det er kanskje det mangler nå, da. Det er det jeg mener. Ja, så... Nei, tidligere så hadde jo Chelsea sparket treneren. For 4-5 kamper, ja. Men kanskje man har... Vi ser at det er et langsiktig prosjekt da, med mange unge spillere. Og... Det er det jeg ser for meg liksom, er nøkkelen her. Men de kan jo ikke holde på sånn i EBAT, da, for da mister man jo mye penger. Da. Men jeg også er helt enig med dem. Det må jo være et langsiktig prosjekt. Fordi de har kjøpt mye ungt. De har ikke gått for etablerte spillere, de har kjøpt mye unge spillere. Som da liksom, er gode, har vært gode. Som de håper skal skinne også. Men igjen... Og skriver lange kontrakter. Ja. Så... Men jeg synes jo liksom The Wolverhampton er jo, altså den kampen her, det glemmer vi litt av faktisk. Men dem skulle vi over til da, men det er Konya, hat-trick. Ja, men de gjør liksom, de ligger lavt og kontrer. Og det er Chelsea tømmer jo seg. Så de har ikke sjans. Nei, det er vanskelig når de har tømt seg. De har tømt for energi. Ja. Nei, men 4-2 er bra kamp for Wolverhampton det da. Wolverhampton er det kanskje det vi må ærlig innrømme å si at har tatt mest feil om i år i Premier League. Jeg trodde de skulle slite i bunn. Det viser seg at det skulle de ikke i hvert fall. Nei. Nå er det uten fotball. He Chan da, som har liksom vært... Ja, så kommer Kuna og produserer, og så har de med han andre som kom tilbake fra Neto, ikke sant? Så de har mye kule spillere. Mm. Så det er spennende å se. Ja, det gjør det. Men det er et lag som... Det blir morsom her, så igjen med mye mål da.
Vi ser det blir kult da, når det 4-2. Det liksom... Ja. Ja, morsom match å se på. Ja. Neto har i hvert fall en assist på den der. Han fortsetter, han. Han fortsetter, han. Han er han, så tror jeg kommer til å bli plukket opp av en litt større klubb etter hvert. Mm. Ja, tror du. Det tror jeg. Det er en spådom jeg har. For neste, det er ikke mulig det. Neste sesong, at han en eller annen stor klubb som trenger en ordentlig god høyre vink plukker opp av. Som. Ja. Ja, den trenger seg røving i hvert fall. Men, eller gjør hun det? Ja, det ikke etter i dag. Nei, altså, vi får se på det. Ja. Men vi er jo over da, på United faktisk. Mm. Manchester United mot West Ham. Det tenkte jeg kom til å bli en kjempehard match. Seriøst? Ja, jeg var ikke sikker på at United kommer til å vinne her. Men det skjønner jeg da ut fra hvordan sesongen er, men ja, jeg synes United har en liten form. Jeg så West Ham forrige match. Ja, ja, dårlig også. Det, ja. Fortsett. Ja, jo, men det er jo for så vidt greit, men West Ham er jo et lag som jeg synes alltid United har slitet med å slå litt i den, da. Spesielt i de senere årene. Så, men, så man, og man vet jo at West Ham kan spille fotball med store, voksne staute spillere, og ja. Ja, de har jo forsterket, så vi vet jo at de kan spille litt fotball. Mm. Men det blir jo 3-0 til United. Gode 3 poeng, til det jeg har skjønt, så var det en solid. Ordentlig, ordentlig godt gjennomført match av United. Mm. Kanskje den, hvis man skal kalle det, den første skikkelig 90-minutteren, hvor United vinner fordi de er gode, og ikke fordi at det nødvendigvis West Ham gjør tabber, er dårlige. Altså, de har en ordentlig fortjent seier, da. En god 3 poenger. Begynner å få litt mål fra spissen, eller så, da. Det har jo vært et... Ja, nå begynner de med å servere hverandre. Så det begynner å se bedre ut, sånn sett. United er faktisk ubeseiret hittil i år, 2024. Ja, det er bra. Skal ikke legge alt for mye i det, men det er jo en fin start, bare. Det er en fin start. Ja. Du kan ikke klage på det. Nei, og så er det jo litt opp til Ten Hag nå, at nå er det jo for så vidt FA og hjemlig liga som er prioritet, og det er det vi har. Og da må man jo begynne nå å få satt det laget der litt ordentlig. Med hensyn til identitet, og ikke bare det, men han har jo fått tilbake en del skadet spillere som gjør at det laget der skal være bedre. Jeg hørte rykter om at Casemiro begynte å se litt bedre ut da. Ja, så gjerne. Jeg hørte bare kampen på radioen, eller på radio. Ja, han, tilstedeværelsen hans var... Var der. Var der, ja. Ja, men du gjør jo noen brudd der, som liksom han leser spillet og gjør noen brudd da. Men, altså, og det er Høylund sitt mål, det er jo liksom skuddfinte. Dreler til med venstre, liksom. Nei, høyre. Ja, legger den ned i hjørnet der. Og Garnaccio setter jo 2 på kontering. Ish-kontering, altså blir gjennomspill, da. Men det som jeg synes er litt sånn overleit, er jo liksom at det virker som det er litt sånn god stemning. Jeg føler vi har liksom... Vi har klagd litt på det. Det er liksom sånn, og plutselig så setter liksom Garnaccio seg til å putte, setter han seg på glender, eller på kanten, og så kommer Høylund og... Setter deg sammen, og de sitter liksom og poser, og... Ja, det ser ut som de to har fått litt sånn der bånd, da, ja, faktisk. Ja, så står Bruno Fernandes til pause der, går og prater med Garnaccio masse for liksom si han... Og det er, det virker jo, altså, den seieren mot Wolverhampton, hvor de fikk den helt på slutten, så det er en boost å få, da. Ja. Og nå liksom får de denne her også, hvor de er solide, jeg synes de er gode, og som du sier, de får en del spillere tilbake som har vært ledere for dem, da. Så kanskje det her liksom, kanskje har noe på gangen da, når Ten Hag kommer ut etter matchen, så smiler han, det er ikke ofte man ser han liksom sånn, sånn ja, han liksom. Han har vært traus, ja. Og det er ikke, det synes han for så vidt, han har litt å gå på når det kommer til disse pressekonferansene sine og litt sånn tupningen. Mm. Men det er lett å være god i motgang, eller medgang da, ikke sant? Ikke motgang, men... Altså, det er en 24-timers jobb, altså det skjønner at du kan la det gå utover... Humøret når det er i tøffe tider, ja. Og du må stille opp og bli spurt om de samme spørsmålene. Ja. Men det er greit, det er jobben deres. Ja. Du ser jo det, ta mye energi da. Mm. Ja, jeg så West Ham Bournemouth forrige runde, hvor det ble 1-1. Da spilte de 4-4-2, hvor de spiller da med Alvarez, Soucek, Ward-Prowse og
Kelvin Phillips, eller Kelvin Phillips. Ja. Mm. Og så er den da Kudus og Bowen på topp. Mm. Det er noe av det døveste jeg har vært med på, altså. Mm. Det er Kudus og Bowen løper og får null støtte. Altså, du har fire midtbanespillere som alle liksom egentlig er sittende som skal strø kuler, da. Ja, altså, den taktikken der funker jo når de hadde Antony. Han ja. Klarte å holde ballen oppe, men... Har ikke sjans. Nå så jeg nå at de har gjort om til liksom 3-5-2, eller 3, ja, uansett da. Men igjen da, så beholder de liksom tre av de midtbanespillere, da. Og det går bare ikke, altså. Det er liksom... Og vi har snakket om det, at de er tunge, liksom, og de er liksom bra. Men når Paqueta ikke spiller, som er litt sånn... Kreativ. Kan dra en mann, og liksom er litt sånn... Men så er det liksom, Philip skal jo liksom være den som skal styre spillet, ikke sant? Mm. Men da går han jo veien for Ward-Prowse, da. For han skal jo styre spillet. Litt like. Også, ja, ja, og så skal liksom Alvarez som er høy og liksom skal krige, og det samme gjør Sucic, da. Men de krigere. Så får de liksom, de ligger jo lavt, men de er ikke raske, altså de er ikke mobile og raske nok til å komme opp for å støtte de, da. Så det blir jo, de to gutta blir helt alene, da. Så det er jo... Det er de som skal gjøre det for dem, liksom. Ja, ja. Og det er nettopp det da, de skal gjøre det, men de klarer jo ikke 2-4 da. Og, så West Ham, hvis de liksom fortsetter, de kommer til å få en tung vår altså. Men West Ham-fansa, de skriker etter en ordentlig spiss. Mm, og det tror jeg på. Men jeg hadde snudd og fått litt annerledes midtbanespillere. For nå er det veldig like midtbanespillere altså. Ja, det går jo på hvordan typer manageren har lyst til å kjøpe, da. Ja, ja. Liksom kanskje det... Og det er det, jeg skjønner. Led som er på tiden. Ja, jeg skjønner, ja, men. Og det er jo den straffa de får mot Bournemouth, det er jo Kudus som drar av en mann, da, blir tatt bakfra. Det blir jo egentlig ikke blå straffe, men blir tatt på var etterpå. Så de får ett poeng mot Bournemouth. Og det var en kjedelig kamp, og da har jo Kevin Phillips en kjempetabbe. Og han spiller jo ikke den matchen. Men altså, West Ham nå... De er slitent, eller? Ja, det er tungt, det er traust, ordentlig grått. Det er så tungt. Og du sier, altså, det handler jo ikke om at West Ham var dårlig. United var gode. I hvert fall det, sånn som jeg ser kampen i hvert fall. Ja. Så West Ham har ikke sjans. Altså, det er ikke noe sånn at det var noe tvil om at United skulle vinne. Soleklart. Og det er, som vi sier, de går i angrep og offensivt går på brudd. Og de har kontringer, de har spill... Så de har mye, mange deler av spillet inne nå, da. Men nå må de bare holde seg skadefri og bygge videre på det de har. Ja, ja. Så vi bare gi creds da, til en glemmer en midtbanespiller enn du har med nå. Mm. Jeg synes jeg har tatt en steg nå, når han har fått spille litt mer. Ja. Han har en fantastisk ro, og ser ut som han har spilt Premier League-fotball i mange år. Så. Litt samme roen som Bellingham hadde. Sånn, det er 18 år. Har den, uten å sammenligne, jeg sier ikke nei. Det, men akkurat der. Ja, absolutt. Ja. Det er kult når det kommer unge gutter. Hvis du ser på Bradley, det er kult når det kommer litt sånn up and coming. Vi trenger det. Noen som tar nivå. Mm. Og så er jo Høylund er ikke gammel. Garnaccio er ung og lovende. Så det er jo en bra fremtid sånn sett med gutta deres. Ja. Bare få inn de rette byggeblokkene og støtte bærebjerkene, så er det... Da. Nå er vi veldig positive, det har vært veldig negative ganske lenge. Ja, ja, og det som er viktig er liksom, ja, ja, og det er nettopp det da. Og det er liksom, nå er det en dårlig kamp, så er man plutselig negativ igjen. Men de har noe å bygge videre på da. Det tenker jeg liksom er det positive da. De muligheten må de ta. Ja, og det er det, nå har de den muligheten. De er 8 poeng bak. 6 poeng opp til femteplassen, som antageligvis gir Champions League. Men 8 bak fjerdeplassen da. Man må skudde opp. Ja, og da er det, og da er det liksom, da er man in the game, da. Så nå må man ikke rote bort det man har klart å få til nå, da. Og det man har fått til er jo... altså, de har fått så sykt mye kritikk. Mm. Men likevel så er man litt altså, i nærheten av noe, da. Så da regner jeg med at det kommer til å snu som et... Bare hakka møkk med masse positivitet. Mm. Vi får se på det. Men det som er viktig, da... er jo det at nå får jo dem få trent... Mm. Ja, ja. Nå gikk riktig nok han der Lisandro Martinez av med noe som så ut som var en skade, men jeg vet ikke om det, jeg vet ikke alvorlighetsgraden i noe, om han ble tatt av som en sånn precaution i og med at det... Jeg vet i hvert fall, sorry, jeg kan ikke mange bryte. Nei, jeg vet i hvert fall at når man la ned første gangen, så var det veldig sånn at spillere hadde kommet bort, og de trodde det var noe gærent. Ja. Men så plutselig kom reisen seg opp, og så spilte det. 2-3 minutter etterpå, så ble de byttet ut da. Ja.
Jeg tror så, han bare matches veldig, veldig forsiktig. Men da la han seg ned, ja. Og hadde vondt. Så jeg håper jo ikke det, for han har jo vært ute lenge, ja. Og akkurat begynt å spille nå, så får han kanskje en kneskade. Det er trist da. Møter vi Aston Villa på hjemmebane neste søndag. Oh. Så det er en match, og det blir målestokk. Mm. Så enkelt er det. Mm. Jeg tror jeg det blir tært. Ja, men Aston Villa har vel en, må vel være litt revansjesugende etter sist kamp, hvor de egentlig leder 2-0, og så taper de 3-2. Mm. Ja. Sant det. Sant det. Så, og det men det, tilbake til det da, vi skal ikke snakke alt for mye om det, men det er jo et sånn klassisk eksempel på at jeg mener at det er der vinner United fordi Aston Villa er dårlige. Jo, jo. Ja, ikke nødvendigvis for at United er så spiller så veldig bra fotball, men fordi at det, jeg mener at den sånn er taktisk så bommer Aston Villa da, og lar United spille seg inn i kampen. Hadde de lagt seg bakpå der, så hadde Aston Villa klart å kontrollere inn den, der, den ledelsen der helt fint. Mm. Men nå, i dag, så mener jeg at United bare er bedre. Mm. Ja. Hvis man klarer å forklare meg riktig. Ja. Klart. Ja. Men det, de fortsetter med å fortsette i samme tralten, men så skal vi over på kanskje rundens kamp. I hvert fall sånn ja. Tabellmessig, så er jo det rundens kamp. Ja, ja. Eller det er rundens kamp. Ja, skal vi ha et minutt stillhet, eller gutter? Nei. Kjør på. Kjør på. Mm. Ja. Nei, altså, ja, vi visste jo her at dette kommer til å bli... Hvorfor er Arsenal-Liverpool vi snakker om da? Ja. Nå er Arsenal-Liverpool. Var det det, ja? Jeg bare tok det som en selvfølgelig. Ja, ja, ja. Arsenal-Liverpool. Arsenal vinner 3-1 over Liverpool i dag. Ja. Det er en kamp ingen hadde råd til å tappe. Ikke helt enig, men samme. Arsenal hadde ikke råd. Liverpool hadde råd. For nå har de et... Hvis City vinner begge hengkampene, så har de ett poeng bak, og da mener jeg at det er mulig. Mm. Da har de ikke spilt seg til noe... Men fortsatt med. Med, ja. Ja. Men helst skulle tatt et poeng der. Og, mm. Vi kan jo starte da, at vi visste jo at Arsenal skulle gå til 100. Og det gjorde ikke Liverpool, synes jeg da i dag. Mm. Og det er liksom, de, noen av de mulighetene de får, synes jeg egentlig bare i starten, gir dem jo Liverpool. Liverpool gir jo dem til Arsenal. En med Van Dijk, hvor de spiller tvers over gjennom hele zonen. Og, så Bitter berger opp en... stor sjanse alene med keeper, med en sklittakling. Han er jo gjør barnefotballfeil på første målet, mm. Hvor han bare røsjer ut på Ødegård, mm. Og han gir det bakrommet, ikke sant? Ja, og så er vi heldige da, og ja, Arsenal skårer, det var fortjent det kanskje målet der, det må jeg si. Mm. Men vi spiller oss litt inn i kampen utover, så er vi heldige å få med det selvmålet, som de har skriger inn på en... Det skulle bare bli mål, det tror jeg. Mm. Følte jeg. Ja. Ja, så tenker jeg, kommer jo da Liverpool ganske bra ut i andre omgang. Har første 5 minutter av andre omgang, så synes jeg hadde jeg troet på at Liverpool skulle klare å få en liten av et mål. Mm. Måten de bare tok over kampen der. Så er det sånn at det dabra litt der også, og så synes jeg da, så skjer jo det som skjer da. Det er jo trist at det er sånn som sånn de skal slippe inn. Men det er Martinelli får jo enkleste målet sitt i karrieren. Hvor da, skal jeg forklare, Van Dijk løper, Alisson skal ut og sparke banen. Men så er det, ja, blir Van Dijk dyttet akkurat sånn, sånn at da banen i beinet til Alisson treffer låret til Van Dijk. Og begge løper over banen da. For da bommer han på banen, og da står Martinelli, oi! Så du skårer. Ja. Og akkurat på det tidspunktet der, så var det noe som tilsa at Arsenal skulle ta det. Men så kom jo 3-1 på slutten, og det er bare sånn det er. Ja. Ja. Noe som også var det helt vanlige Alisson-mål å slippe inn. Nei, det er også å si, det der skal Alisson ta. Ja. Ja. Jeg trodde ikke han skulle score der, faktisk, men det er jo greit. Det er han slipper inn, men det var jo da Van Dijk, som er jo innblandet i 2 bakover, som tilfører mål, og da Alisson på 2, som skal ha det ene, og han er jo litt delaktig på andre mål nå, synes jeg. Surt opp, det må jeg si. Ja. Jeg synes jo, jeg synes det du sier da, Arsenal starter i et vanvittig tempo, og Liverpool takler det, jeg synes det er helt sjukt, de takler det så vanvittig dårlig, jeg skjønner ikke hva de driver med. De spiller... De spiller kort, og de spiller kort, og spiller seg på brudd, på brudd, på brudd. Og de spiller brudda og kommer høyt i banen. Og da, de blir satt under press, i stedet for å liksom spille
Liverpool, Arsenal spiller sånn som Liverpool spiller. Ikke sant? Sånn som Liverpool vil spille, da. Hvor de spiller, med en gang Arsenal får brudd, så spiller de i bakrom. Liverpool burde bare, altså, pola. Arsenal sto høyt, bare spill de bak, men de skulle trille ut. Og så triller de hjemover, og så triller de ut, og så har de, og de er ikke, i dag så var de ikke gode nok til å trille kule. Det var ikke sjans. Og da de blir liksom, får de brudda hele tiden, og så blir det posisjoneringsfeil, fordi de står, de skal jo ikke trille, ikke sant? Så bekka står høyt og bredt, stoppera står bredt, og så spiller de seg da. Og så blir det da, når det kommer bruddet, så stresser de inn, og så skal de opp i Ødegård, pang, pang, gjennom, ferdig snakket. Så det blir feilposisjonering fordi de skal trille seg ut, i stedet for å samle fireren sin, spille langt de første 7 minuttene, som garantert Klopp har sagt. For du vet at det kommer de første 20 på Emirates, så er jo, det er jo trøkk. Du, ja. Vet jo, du vet jo hva som kommer. Og så kommer de seg inn i kampen, som du sier, får et heldig mål. Tenker jeg sånn, ok, nå, når de klarer å få et mål rett før slutt, sånn, eller pause, så er det ofte sånn at man kommer ut i 9, ikke sant? Og det gjorde klart, de. Ja, og det gjorde de da. Og så er det da den Martinelli-gålen, og jeg er liksom sånn, jeg blir så skuffet over Van Dijk. Ja. Fordi han vet han har Martinelli i ryggen, og eneste grunn til at alle som kommer ut, er fordi det er Martinelli. Hadde det ikke vært Martinelli, fordi Martinelli klarer å løpe fra Van Dijk. Så han kommer ut for å hjelpe til. Og så i stedet for at han står, han liksom, skjermer, ja, liksom. Ja. I stedet for å stå og ta imot den duellen han får, så blir han dyttet, og da stuper han frem, og da kommer... Feil vektfordeling. Ja, men altså, han får, altså, i stedet for, han virker liksom, han forventer at Martinelli skal gå i kroppen, så da gidder han ikke stramme opp, da. Så han får en liten kekk i ryggen slash skulderen der, kommer, tar et lite mer steget, derfor så får han alle sånn i låret. Litt norsalang. Ja, og det har man jo kritisert nå, det er jo også en av de grunnene han sa at jeg ser etter en annen spiller på mitt årets lag så langt. Men, og det er liksom sånn, det er så, og det andre målet er liksom sånn, han skyter, og så treffer han tåa til Van Dijk, og så går han mellom beina til Alisson. Ja. Gjør du det nå? Ja. Ja, ok. Og det, jeg kan ikke se reprisen, jeg bare skudde og stakk. Ja. Og det er liksom, min frustrasjon da, er liksom sånn, Liverpool, når han går forbi Joe Gomez, tror jeg det var, og kommer skjære inn, så synes jeg Van Dijk tar alt for lang tid for å skjære inn. Fordi det er bare Trossard. Arsenal har nesten ingen inn i feltet, og så har Liverpool, jeg tror, to spillere der, så han kan bare skjære ut at han ikke får beskjed av det, av de andre. Han tar for lang tid, tar for lang tid, og greit, han skjærer av vinkelen, men så er det liksom sånn, det bare blir kål da. Virker nesten litt som Van Dijk står det litt for mye på keeperen akkurat denne situasjonen der. Det tror jeg han gjør også. Men han har gjort det mange ganger, og jeg tror han stoler veldig mye på sin egen timing, for han har gjort det før, og han timer det perfekt da, flere ganger, og noen ganger til veldig stor frustrasjon, ikke det helt tatt. Men min sånn greie er liksom, i første gangen der, så er det Martinelli kom på et løp hvor han drar han, fra nesten egen 16 meter, ja, og løper gjennom, han får løpstoler mot Konate. Og hvis du ser hvordan Trent Alexander-Arnold reagerer på den duellen der, bare det tilsier starten av den kampen der. Fordi Raya vinner ballen, Martinelli stikker, Trent Alexander-Arnold tar to steg, og så stopper han opp, blir kastet over, Martinelli bare stikker, og da Konate må skjære ut for å prøve å dra han igjen, har ikke sjans, holder på å bli mål. Altså det er nesten utrolig at du sagt ikke sport der. Ja, og bare det er liksom sånn, det er den mentale innstillingen, det er så sykt frustrerende, som en supporter, hvor du liksom, det er en toppmatch, du forventer at de skal være sånn, ja. Og så kommer de ut og er skuffende mentalt lite på, altså. I hvert fall når jeg så dem mot Chelsea, da var de... Ja. Jo, men de kunne ikke tape der. Mm. Men litt sånn tilbake til det jeg sa, at det... Er det kanskje, sorry, men er det et samme av Darwin Nunes? Altså, ja, klart det. Jeg får liksom sånn der, han får så mye pepper fordi han skårer så lite mål, og liksom har mye stenger og bla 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 bla. Men han får signalspiller da. Ja, og så får den, vinneren de duellene, så laget han kom etter. I dag så var det ingen som klarte å holde ballen der oppe heller. Og det var, der var savnet han Nunes. Men City vinner hengematchene sine. Går opp i Liverpool. Inter tar vel topp. De skal vinne dem da, men vi forventer at de gjør det. Ja. Da tror jeg ikke det er, tror jeg ikke dem som svarer tilbake. Nei, nå skal de på Anfield da. Ja. Det er jo kanskje... Det blir matchen. Ja. Men det er lenge til, og...
Jeg er sånn når Liverpool først har tapt noe, så er jeg redd for neste kamp. Så jeg, ja, men, jeg er ikke der noen gang, tenker jeg. Ja. Det jeg ser på meg nå, det er mulig, liksom, jeg prøver å se litt inn i glasskula nå, men nå er det jo litt utenom sportslig fokus på Liverpool da, i og med at Klopp skal gi seg. Mm. Det ligger i bakhånd der. Ja, men det har de klart å bruke positivt da, ja, men, frem til nå. Hvor lenge da? Altså, poenget er at et eller annet sted på veien så vil dette spille inn. Nei, men, det, okay. Det mentale er der. Altså, ok, drømmen er jo at de vinner ligaen, ja, ikke sant? Ja. Det er, men kommer de på tredjeplass, så er jo ikke, etter i fjor så er det grei, altså det er jo grei resultat til slutt da, men ja, man blir jo skuffet. Men vi er jo med på fire fronter, så jeg tror, jeg tenker egentlig hvis vi får med oss en, et eller annet pokal på, nå, så tror jeg ikke det blir noe, kommer ikke til å snu negativt. Mm. Ja, jeg tenker bare fra der de er nå på en tabeltopp da. Og... vi skal jo allerede om 14 dager små er litt mer da. Skal vi spille en finale. Mm. Så da kan allerede der bare... ja, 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 altså, så vi får se. Ja. Men skjønner problemet, altså tematikken du tar opp. Ja. Men jeg tenker liksom sånn at de taper 3-1 mot Arsenal. Det har ikke noe med at Klopp skal slutte. Nei. Der er de bare... der er det bare en off-kamp da. Eller ikke like klar... altså Arsenal er ikke et dårlig lag. Nei. De er på hjemmebane, får med seg fansen. Det er det som gjør at det bikker over da. Ikke det helt tatt, men jeg tenker, det, jeg tenker bare på det mentale aspektet. Jeg tenker at et eller annet sted på veien på oppløpssiden her da, så kommer man da, hvis man får noen sånne litt sånn sure resultater, noen off-dager da, så vil jo det mentale begynne å spille inn. Vet at Klopp skal gi seg fokus. Ja, ja. Altså, det er sånne type ting som spiller inn. Altså, på hvilket grunnlag og hvordan det spiller inn er jo vanskelig å si, ikke sant? Men man er jo ikke noe mer enn menneskelig. Kanskje det er noen som begynner å miste litt troa på det, kommer inn i en litt dårlig steam, selvtilliten får seg en liten plekke. Altså, bare... et eller annet sånt nå, ikke sant? Det er ikke noe verre enn det. Jeg skjønner det, jeg skjønner greier i. Men... taper en finale da, om to uker. Ja, det har vi gjort før. Det har vi gjort før. Ja. Ja, jo, men igjen da, det bare melder seg på. Jeg sier bare at det er... jo, men, vi må fortsatt å være sterke. Jeg skjønner at du vil at vi skal begynne å tenke en veien, selv om vi har tapt en fotballkamp. Jeg er ikke der enda. Men jeg skjønner at det kan, hva du mener, at det kan skje, men det skjer ikke. Okay. Ferdig? Nei, jeg tror det. Nekter. Men ja, en annen jeg egentlig sa meg litt i dag, og da på midten var jo Soboslai. Mentality beast. Bare det løpet, hvor mye han legger ned, det er jo Nuno sier også, han løper mye. Men det, altså, det den kampen her viser da, er liksom at Gakpo er ikke helt der. Nei. Gravenbush er ikke helt enda der han heller. McAllister har... synes jeg liksom, nå begynner liksom å vise litt av det han var i Brighton. Ja, det synes han er veldig god. Og så tenker jeg, Curtis Jones, hatt noen gode kamper, men han er ikke helt der han heller. Det er ingen som får noe sånn spesielt bra i dag. Nei, nei. Men jeg tenker sånn all over da. Og det er liksom, jeg føler ikke enda en, hadde ikke vært nøkkeren her han heller. Nei. Da blir det Soboslai som liksom er den man savner da. Mm. Da tror jeg Darwin Nunes er et savn. Mohamed Salah, han har ikke vært det samme, men han kunne vært det samme, han har vært det nettopp, i dag, ikke sant? Så det er jo liksom sånn der, altså får jo Konato nå rødt, ja. Og så er man heldig at Joe Gomez har spilt såpass mye, så jeg regner med det er han som bare går rett inn der. Jeg typer kan seg, ja. Det kan jeg ha, det er det samme. Ja. Ja. Nei, så det blir, det blir spennende å se. Nå er det, en Burnley de har neste her. Ja, så er det ikke verste kampen å miste Konato, men jeg tenker jo også sånn Gomez, jeg føler han har spilt seg litt inn i laget. Altså, det er bare problemet med Vori da, ikke sant? Han har spilt jo venstrebekk, og så tar vi Alexander Arnold, plutselig høyrebekk, og så... ja, det bytte der likte jeg ikke. Nei. Dag, så, nei. Så det blir spennende å se, men jeg synes jo liksom sånn all over, jeg tenker det er fortjent at Arsenal vant i dag. Ja. Jo, det er helt enkelt. Det er overkommelig, altså det er to matcher i Premier League mot Brentford og Nottingham Forest. Burnley, Brentford, Nottingham Forest, og så er det City. Om en måned. Ja, vi har 9 poeng på de tre neste, skal være, må være flipper. Ja. Så jeg tror ikke City fra seg så mye fremover. Det er vel kanskje den Brentford-matchen borte. Ja, så jeg tenker på det hvis vi skulle snakke om den kampen nå. Da. Det er ikke bare møte opp der i morgen. Tony kan jo score mot hvem som helst. Blindford, så hoppet vi over nå, rett over morgendagens match. Var vi ferdige med Liverpool? Ja, men du begynte på Blindford. Nei, det var bare... Men er det noe du ønsker å tilføre på Liverpool-matchen, er det det han? Nei, jeg tenker det er helt greit. Det er fortjent, altså når du vinner så kan du ikke noe si på det. Men jeg lar meg provosere Arteta da.
Men altså, men sånn der, jeg får sånn der. Og Klopp har vært ille han også, så jeg skal ikke si noe sånn. Men det er opp og ned på linja. Ja, og så var det et par. Jeg følte det var spesielt den ene gangen hvor han løper liksom sånn. Altså hvis Arsenal-benken er her, og så er Liverpool-benken her da, så løper han den veien, og så feirer han litt, og så løper han igjennom hele liksom Arsenal-feltet, og så jubler mot Liverpool-siden. Og da skjønner jeg, og Klopp liksom bare sto der, og så bare, jeg bare, åh, han så bare... Åh, det er han møter seg selv i det. Ja, ja, og det, det men... Det var liksom, men de liker ikke Klopp heller da, når han gjør det, så sånn. Nei, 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 nei. Og da bare, jeg skjønner at da, jeg synes han er, og så etter at han liksom klagde over VAR et par ganger innan, og så da, når Liverpool plutselig begynte å fikk noen VAR-avgjørelser mot seg, sånn tidligere år, da var det liksom, nei, da var det, nei, sånne feil skjer, og... bla bla bla, sånn, og når det kom mot Arsenal så var det en skandale og så begynner han sånn også, da ble jeg litt irritert, altså, sendte jeg at jeg ble litt irritert da. Ja, blåser liv i ja. I Liverpool hjertet ditt ja. Ja. Han kan godt dra til Barcelona få en minutter Premier League ja, ja. Dette er liksom statement, ferdig, han kan godt gjøre det, ja, det er, ja. Pep er kul, han er ikke kul, han liker det ikke helt. Arteta? Ja, Ørge? Nei, jeg er ikke noe fan. Men jeg får det på grunn av det han... Hva han gjorde da? Stod på benken her, og så hadde Liverpool innkast. Så leder han 2-1, og så står han sånn, for den bruker Liverpool bruker lang tid. Han prøver å... Hva heter det? Få fram noen gule kort. Få fram noen greier. Fem provosere ting. Han fikk en del gule kort for drøying av tid. Ja. Men når vi snakker om det, Ødegård i dag, liksom, du hadde jo han på ditt sånn årslag så langt og sånn. Ja, års beste. Ja. Jeg synes han er god, altså. Han stod igjen etter kampen og... Han dro og tar noen bilder og sånt. Ja, jeg blir jo provosert av han også. Ja, ja. Han står sånn. Det er den matchen, gutter. Det er bare det. Ja, men det er ikke bare... Jeg har sett han gjøre det flere ganger. Ja. Jeg synes det bare... Er det ikke dere vil ha, da? Jo, jeg er motsatt som Peter der. Jeg synes det er litt kult, da. Ja. Hvor han prøver å få med seg... Både... Det er bare sånn Norge. Han er norsk, da. Det er... Jeg klarer aldri å... på det norske. Ja, ja. Nei, jeg sier ikke at Norge er god for det, men det er liksom han er en etablert spiller da i Premier League, som gjør det bra, og så får det med publikummet sitt, og er på hjemmebane, det er det vi har. Ja. Annen... Men det var jo som en i køppen her, hvor han hadde gjort det. Han gjorde det til Liverpool. Han visste ikke at bortesupporterne satt der. Det var litt veit. Det var god latter igjen. Ja, takk. Ja. Det er nydelig. Men da hopper vi, vet du, gutter. Nå skal vi over på morgendagen, og det er Brentford hjemme mot City. Bank hjemme? Ja. Ja. Er det hjertet? Med handicap. Jeg vet ikke, det jeg egentlig må tenke på nå er starte Haaland. Hva tror dere? Altså, utifra hva han presterte forrige match med det der sleipsparket sitt og litt sånne type tinger. Så nei, han har bare spilt 7 minutter fotball. Ja, så... ruster ikke, det er noen som sier, men han var rusten. Han trenger minuttene, ja. Så han må jo bare kastes ut, tenker jeg da. Ja, både og. Jeg tenker at hvis City klarer å lede komfortabelt til pause, så kanskje han får 45. Ble, men samtidig så går jeg... Ja, fra start, tenker du på da, eller? Nei, etter. Han kommer inn. Han... Ja, du tror han benker den? Nei, altså... Jeg tror det er 50-50. Men hadde jeg, i og med at Liverpool avga poeng i dag, og jeg tenker at den seieren der er særdeles viktig for City, og man vet at man sender ut på en rusten Haaland, sulten Haaland, sånn, men rusten, så hadde jeg kanskje tenkt at det var ikke greit, kanskje greit å få på noen mål først her, og så få på. Det hadde jeg tenkt. Ja, det er ikke dumt. Jeg også tenker det, men samtidig så kan den få 60 og byttes ut også. Jeg tror ikke han får 90, uansett. Nei, det tror jeg nok ikke. Men samtidig så har Haaland vært lenge ute. Ja. Altså, da er det ikke den som kanskje trenger så mye minutter. Han er ikke den som er mest sliten etter en kamp, tror jeg. Han har løpt seg hjel. Nei. Så, Nei, han har jo klart å bli skadet for det da. Jo, men det går jo. Tett skade, liksom. Ja. Ja. Sånn er det jo. Det synes jeg da. Ja, ja. Ja, men sånn for å balansere samtalen. Ja. At de blir skadet. Ja, han jobber ikke mest, men klarer å få 3-1 skade. Nei, de trener hver dag da. Jo, jo. Da løper de.
Ja, tror du det? Jeg tror faktisk det. Det er, det er faktisk litt rart at den ikke løper i matchen. Nei, men jeg føler altså, alt annet enn borte der. Altså, men tenker jeg liksom jeg bare blir veldig rart. Ja. Fordi Brentford har en sånn lang, lang, lang rekke nå med, jeg tror det er en uavgjort og en seier, og resten er tap. Jeg tror det er på 10 matcher eller noe sånt. Jeg er redd for at det kan bli stygt her. Ja. Men så, håper jo. De har jo liksom fått litt trua etter at Tony kom tilbake da, men... Ja. Han har puttet, men det er liksom, han har ikke vært med å snu liksom sesongen vår helt enda. Han har ikke spilt fotball på, hva er det, 8 måneder eller noe sånt? Men han har jo spilt fotball, men altså, det er noe annet å trene... Ja. Trene enn å spille Premier League. Det er det. Så det er en grunn til at folk sier at folk må... Ja. Så nei, men jeg tenker, ja. Vi får se. Ja. Det er gøy med Monday fotball. Det er det. Men vi er vel enige der om at det er regn borte seg. Tror du det. Så det blir spennende. Hva var sånn for morsomhetens skyld? Hva tror du blir resultatet? 3-1... Det sitter. 1-3. 1-3? Ja. 2 Alvarez. Og 1 av Foden. Det er fancy lag med, da. Det er mitt av lag. jeg er øpperen 1. 4-1? 4. Haaland får et mål, eller? Tony får et mål, og så tror jeg Haaland får et mål. Vi får se. Den, hva har du? Nei. Han får skiktig 1-2 seier. Nei. 2-0? 0-4. Jeg sitter på sånn 0-5, men jeg tar 0-4. Hvis man skal til, hvis City skal, hvis en kamp skal levere i tråd med de andre matchene som har vært hittil i Premier League, blir mål. Her, så blir det mye mål. Ja. Så det er litt overspill? Ja, faktisk. Mm. Men rundens øyeblikk da? Har du noen? Har du noen? Du har snakket med, du har jo spurt meg flere ganger. Jeg har et da, sånn. Har jo sittet i klistret foran TV-en, jeg, denne barnebursdagshelgen. Hvis du har et rundum, så... Nei, men altså, jeg synes det bare er så funny når Ricardo så putter det første målet. Hvor han er bare klar til å juble sånn. Ja, så glemmer han. Og så glemmer at han er mot Everton. Så han er liksom i ferd med å juble sånn punker. Og så bare, åja, nei, det kan jeg ikke. Så det er liksom å holde han seg litt, da. Så, ja, delte meninger om det julegreiene også. Mm. Ikke jule, så det var veldig, det var litt vild. Ja, det var morsomt. Når jeg husker situasjonen når du sier det, det var morsomt. Tillemann sitt mål da? Ja. Kan være grei? Ja. Kan være mål. Bra mål det. Ja, da plukker jeg den. Ja. Plukker du den? Ja. Kanskje ikke noe spektakulært, men den er stabil. Mm. Ja. Ja, slutt. Nydelig. Nydelig. Du da? Ingen? Nei, jeg kom ikke på noen. Jeg burde ha vurdert å bare spytte ut målet til Høylund, men det blir for gærent å si, så det kan jeg ikke gjøre. Oi, det er for vondt! Ja, men det er greit. Du, gutter, dette har vært veldig hyggelig. Ja. Ja. Og vi møtes snart igjen, vi. Det er vi. Skal vi hjem og se på litt ball, da? Skal vi se? Ja, det er... Få oss resten av Real-matchen. Ja, ja. Mm. Takk for at du så på. Takk for at du lyttet. Vi er altså, tilbake. E-sport til onsdag. E-sport til onsdag, ja. Så det blir spennende. Mm. Mm. Så sportsplatt er... Jeg jobber i kulissen her. Mm. Bra. Bra. Takk.